Приготовьтесь, через 1,7 километра ехать на дорогу с круговым движением. Men jeg skal lage en snutt da, så sender den. Det fikk jeg på. Det får du på video. Da fann! I helvete så skjedde det her! I helvete, jorden her! Dette E18 i Aust-Agder. Lundesletten heter det vel. Onsdag i Totia. En mann i 20-åra på vei østover langs E18. Og var egentlig bare på vei hjem. Han filmer både foran og bak, og har en politibil bak seg. Et stykke foran blir en trailer forbikjørt, og sjåføren bremser ned for bilen som kommer imot. For å være på en fikre side, alt det på å si. Jeg følte ikke at det var noe sånn dramatisk forbikjøring sånn sett da. Men det ble dramatisk like etterpå, for da gjorde politiet dette. Jeg tenkte rett før det smalt at jeg lurte på om det her kom til å gå bra i det hele tatt. Ingen personer ble skadd, og nå skal saken granskes av spesialenheten for politisaker. Jeg tenkte ikke at det var noe unormal farlig forbikjøring egentlig. Det er jo en ganske lang og åpen strekning med lovlighet for å kjøre forbi der da. Morgen etter dette ble politimannen som kjørte bilen midlertidig fratatt førerkortet, og han satt til å jobbe med andre oppgaver. Det sier politimester i Agder politidistrikt Kirsten Marie Lindeberg til VG. Hvorfor politimannen gjorde som han gjorde, vil hun ikke kommentere. Følg med. En bilfører kjører ut på E6-en og overser vikeplikten. Det er mest flert om plasseringen av alt som egentlig var snittlig og flott.
Du har sluttet her i jul, for du lei av at jeg har noe annet.